Nå skinner sola. Det er skikkelig god kok, opp mot 30 grader. Det er riktig nok meldt litt kjøligere neste helgene med ritt igjen, så det ser ut til å bli helt perfekt rittemperatur. Da er det superenkelt å kle seg, men hvis det skulle holde seg like varmt som det er nå, så har Kalas en egen sommerserie, Verano. Super tynt og luftig stoff. Det er dødstig i varmen, puster kjempebra. Så det anbefales. I tillegg til å huske på å drikke godt i varmen, så hjelper det veldig med luftig tøy, så mister man litt mindre væske underveis. Men husk å smøre deg med solkrem på ryggen, for de trøyene er skikkelig tynne.